Jeg heter Grete Johanne, og jeg studerer bachelor i elektronisk musikk ved UiA. Jeg har alltid vært omgitt av musikk, og det er stas å få studere det som jeg er lidenskapelig opptatt av. Jeg valgte dette studiet, for da får jeg muligheten til å kombinere både vokal, piano, musikkskaping og lydteknikk i ett og samme instrument. Pluss at det er litt artig å studere noe som ikke er typisk for jenter å velge. Selv om jeg gjerne skulle ha hatt flere kvinnelige medstudenter på laptop. Man trenger ikke være EDM-gutt for å trives her. Jeg ble nesten litt starstruck når jeg skjønte hvem alle lærerne var og hva de har gjort. Mange av de har jobbet med verdenskjente artister og vært med på utrolige ting. Grete Johanne er på mange måter den nye type musiker som vi ser på elektronisk musikk. Å være komponist, arrangør, utøver, tekniker og produsent. En ny rolle som på en måte som institusjon prøver også hjelpe da, med veiledning. Jeg får frihet til å skape min musikk, samtidig som jeg blir utfordret på nye teknikker og andre innfallsvinkler. Noe som kommer godt med i en tøff bransje. Alle er giret på å spille, så det er veldig lett å inngå samarbeid med forskjellige musikere. For eksempel en trommis hvis man trenger det på et prosjekt. I tillegg så blir vi oppmuntret til å tørre å drømme. Ja, det høres kanskje litt Disney ut, men det er substans i dag. Hvis ikke jeg tror på at musikken min er verdt å høre på, hvorfor skal da verden gidde å høre på den? Kristiansand er en akkurat passe stor by. Man kan gå eller sykkel overalt, eller ta bussen. Det er rikt kulturliv, og det er alltid noe å finne på. Etter skolen ser vi en hel gjeng fra Konsen som klatrer på Adderøya. Det er sosialt, det er god trening, og det blir bare flere og flere som slenger seg på. Jeg drømmer om å jobbe som produsent og som utøvende artist. Og jeg har masse prosjekter på gang som er veldig spennende.